Kan jeg bare drite litt i krokkebolla på hodet mitt, som jeg har ganske ofte, men som aldri roer seg helt ned? Så det får bare gå, og krokkebolla får bare leve. I dag har jeg faktisk tenkt å ha en lyric prank, og det her har jeg aldri hatt før. Og siden at jeg har venner som aldri tror på det jeg sier, men det er veldig vanskelig å pranke vennene mine, og jeg har ikke noen... Altså, jeg kan ikke ta folk som jeg kjenner med sånne her ting, fordi jeg har kjæreste. Siden jeg ikke har noen venner, ja. Så jeg tenkte å ta det på, lyric prank, yellow edition. Så jeg skal finne en random person på yellow, begynne å prate litt. Så skal jeg ta sangen Elektrisk av Marcus og Martinus, og lyric prank med den. Nei, vi tar en som er aktiv. Sier hei til han her. Stian heter han. Det som er så kjipt med denne videoen er at det tar så lang tid før folk svarer. Hei. Ok, nå starter jeg. Jeg takker med den greiene. Alt gjør stille meg i transe. Alt gjør stille meg i transe. Jeg blir glad, kjenner kroppen danse. Tar så lang tid. Jeg tror ikke han kommer til å svare engang. Det er det verste. Herregud, så hjertelig kornt. Han svarer meg ikke. Uff, takk. Du sier at du er utrolig vakker. Ok, det er ikke bare det. Det er ikke bare, bare det. Dette er altså. Sant nok. Sant nok, du er deilig as fuck også. Kjenner gnist når det går imot meg. Kødder du gården på det her? Altså det er obvious, det her er en lyric som liksom ingen sier sånn her. Til en random person bare sånn, jeg kjenner gnist når jeg går imot deg. Jeg blir helt crazy av det. Jeg blir helt crazy av det. Åh, baby. Ok, og hjertet hopper opp og ned. Og hjertet hopper opp og ned. Du lyser opp dagen din som sola. Se man hvor fort gutter på sånne her datingsteder bare kan smekke opp sånne ting. Ja, neste. Vi suser ned mot stranda. Og sola gjør oss varm. Jesus, det her er... Altså, jeg skjønner ikke helt hvem er det her. Det her er gøy. Jeg vet ikke om man kommer til å holde liksom, i liksom, du vet, i selve refrenget. Hjerteøyne. Vil du holde meg i hånda? Så skal jeg vise selv. Vil du holde meg i hånda? Så skal jeg vise deg selv. Jeg må bare si at jeg har fått lov av kjæresten min til å gjøre det her. Så ja, jeg har kjæreste. Og det her er ikke noe jeg har gjort vanlig. Det her er bare på YouTube, så jeg offrer en del her nå. Så. Jesus. Nei. Vil holde deg inn i armene mine. Holde deg tett inntil meg. Du er elektrisk. Du er elektrisk. Du setter et smil rundt min munn. Hvis han holder det her verste, eller den her... Hvis han holder liksom refrenget, da driter jeg på meg. Alle skjønner den sangen. Du gir meg støt når jeg tenker på deg. Han må skjønne det nå. Du gir meg støt når jeg tenker på deg. Æsj, noe så ekkelt. Altså, han er ikke ekkelt, men det er så ekkelt å sende sånne meldinger til folk. Jeg vet ikke om folk har gjort den her før, liksom lyric prank med en fra Yellow. Liksom Yellow er en sånn møte-app der du kan møte venner, og det er en del som bruker det her for dating. Hovedsakelig for å skaffe nye Snap-venner, men som sagt, det er jo folk som bruker det her på andre måter. Og jenta mi. Jeg mener ikke å være frekk her nå, men hvem fader er du kaller en jente du har snakket med i tre sekunder? Jenta mi. Du er fantastisk. Du er fantastisk. Har jeg sjans hvis jeg smiler til deg? Smiler mot deg? Har jeg sjans hvis jeg smiler mot deg? Dette her er helt forferdelig, altså. Hvorfor skjønner han ikke? Dette er helt... Skal jeg ta hele sangen, eller? Før han liksom... Det er utseendet der, ja. Du er elektrisk. Jeg tar ikke med de der Fordi, altså, nå fikk jeg en melding fra en annen på Yellow. Du ser litt firkantet ut. Skal jeg rundpule deg? Nå sier jeg elektrisk liksom to ganger. Han må skjønne at det her er fake nå. Nå må han svare da! Ikke drikke og sitte og vente til han kommer på en. Svar da. Takk, ord kan ikke beskrive deg, jenta mi. Vet du hva? Dette er et typisk tegn på fuckboy. Hold dere unna. Jeg hadde kjøpt meg kano. Oh, ok. Why? En kasse med vørterøl og reiseradio. Kaffe med vørterøl og reiseradio. De kan ha reiser alene skilt. Nå blir det litt gøy, altså. Kom igjen. Deilig. Plass til to.
vet du hva, jeg har litt sånn allergi for fuckboys, men jeg må bare ta allergipillen nå, så går det her bra. Vi fortsetter. Hei sånn, Tenerif. Jeg bare forstår ikke hvordan folk ikke forstår. Altså, alle har hørt. Du er elektrisk. Og hvem er det som skriver sånn her? Jeg hadde kjøpt Meccano. Altså, det er rett og kjøpt børterøl, en kasse med det da. Og litt sånn reiseradio. Haha, det er langt, ass. Jeg dro meg en liten smiley der. Kan bli med deg, jeg. Dette her blir for mye. Var ikke en av de kule. Og neste er ukyssa. Jeg var 21. Nå må man skjønne det, fordi jeg er ikke 21. Det ser man jo veldig klart. Og neste, hvis han henger med nå, så er neste setning sånn. Du, hvorfor er du så gretna? Hæ? Hva mener du? Hvorfor er du så gretna? Og så neste der er, hvor mange damer hadde du når du var 13 da? Hvor mange damer trodde du når du var 13 da? Nå koser jeg meg. Ingen. Stakkars lille gutt. Jeg tusler alene på stranda. Å, herregud. Har ikke hatt noen dame sin femte, haha. Nei, det funker dårlig. Trenger du en i med deg? Æsj. Slutt. Og solfaktor 15 er på. Ingen vil holde meg i hånda. Ingen vil holde meg i hånda. Digg. Jeg vil kyssefes hjerte. Han skrev jeg vil. Fuck boy move. Flytter til Gran Canaria. Jeg vet ikke om jeg skal kalle han her lyric pranker, en yellow bruker, eller en fuck boy. Ser? Digg. Men du, ha det. Ja. Men du, ha det. Han bare, ser? Digg. Jeg bare, men du, ha det. Stopp. Svar. Jeg bare venter på at han kan svare med noe, så at jeg kan si at du er elektrisk igjen. Og hvis ikke han skjønner det da sier jeg bare du, søk opp denne sangen. Ok, hvorfor? Du er elektrisk. Du er elektrisk, du gir meg støt når jeg tenker på det. Du er fantastisk, har en sjans hvis du smiler mot det. Hvis han svarer nå, om jeg fortsatt ikke skjønner, da sier jeg at det er en prank, fordi nå er det liksom bare, har du det gøy? Du? Ja, ta og søk opp elektrisk av Marcus og Martinus. Nå venter jeg på hva jeg skal svare, for at altså, jeg tror kanskje det her er det slemmeste jeg har gjort. Neida, det er ikke det. Jeg håper jeg skjønner en spøk, altså. Dere ser med en gang hvordan type det her er. Det her er en sånn type som tror man kan få en dame med en gang. Ellers så er det bare en veldig ensom type som har veldig lyst på kjæreste. Men vi får se. Svarer han i det hele tatt? Svar på min. Svar. Jeg føler meg som et rasshøl. Det er en prank. Folk må skjønne at det er lov å kødde litt her. Altså, jeg skjønte den med en gang, men lurte på hvor langt du ville ta den. Ses på YouTube. Ok, jeg kommer selvfølgelig til å forklare han at jeg kommer til å fjerne navnet hans og sånn der. Men tusen takk for at du så på denne videoen. Dette var kjempegøy å gjøre. Det var faktisk veldig nervepillende, fordi det er personen jeg ikke kjenner. Og han er sikkert en veldig hyggelig fyr. Så ja, tusen takk for at du så på denne videoen. Og så håper jeg likte den. Gjerne gi den en thumbs up. Og så snakkes vi. Ha det bra.